God morgen, folkens. Og de setter deg klar som vanlig. Ok, da tror jeg vi har det travet til snart eksamen. Så vi gir over og slår opp på side 170. Skal vi se. Det var altså preimplantasjonsdiagnostikk som er tema i dag. Skal vi skrive på tavla, eller? Alle kan noe om det. Marte, hva er preimplantasjonsdiagnostikk? Har du lest leksa di, eller? Men dere, hva er det egentlig som er i luka ved bruseautomaten? Vi går og kikker, da. Ja! Thank you.